Holy macaroni, velkommen tilbake til en ny episode fra Nowhere to Somewhere. Vi har jo gjennomført to kamper, det kan dere se i første episoden. Nå, i dag, så kommer de to neste kampene av de fire siste som er igjen. Og vi skal ut imot Vennsyssel Forenede Fotballsklubb, tror jeg det heter. Og så skal vi ut mot Skive, så dette er, sånn, er to vanvittig viktige kamper for oss for å kunne ta litt poeng mot de lagene vi kommer til å ha den avsluttende nedrykksfasen sammen med. På fire kamper så kan vi få 12 poeng, 22, det har vi. Kommer ikke ut fra nedrykket. Og da er jeg litt usikker på om vi tar med oss poenget eller ikke. Derfor så må vi bare ha mest mulig poeng, så vi har mulighet til å overleve der, altså. Så da er jeg veldig spennende. Det er jo utrolig lite trening, altså. Utilgjengelig. Igjen. Kamptrening. Vi trener liksom en dag i uka, og har kamp en dag i uka. Det er jo... Det er lite til å spille nest øverste divisjonen i Danmark. Riktig nok som et av de dårligste lagene. Ligger to poeng bak her, og så er det jo faktisk 8 poeng opp til Skive. De møter Fremad Ager, som ligger på femteplass. Så vi har jo muligheter. Skal vi se, vi setter på et lite filter, så slipper vi ha med alle de innlånsspillerne. Og så var det vi aldri med en skade på midtbanen her, sånn at Rekdal kan gå inn på plassen sin der igjen. Eller så tror jeg vi har alt som det skal. Da har vi jo satt, det er kanskje ikke nødvendigvis å ha med en reservekeeperen. Vi har mye forsvarsspillere. Egentlig litt lite midtbane, kanskje spiss. Hvem skal vi ta inn på her da? Vestergaard da. Som en ekstra midtbanespiller. Det var minst en keeper på benken, ja. Det var så enkelt, så da har vi minst en keeper på benken. Mange som vil slite med å gjennomføre, mangler taktisk kjennskap til lagmentaliteten. Den taktiske tilnærmingen er for offensiv, mener Oliver Drost. Jeg tror han skal bare gjøre som han får beskjed om, så skal det gå bra. Han bør egentlig bare putte et par goller. Mikkel Agger, faktisk, som spiller topp, og Teddy Lukic, som er treneren for Vennsyssel. Mange takk for det. Morten Knudsen, det er vel sikkert ikke han som spilte i Start en gang i tiden. Hoftefeste, vi er langt fra her, bare la oss overraske litt her. Da er vi i gang. Tøgersen på venstre sida, hva kan du gjøre? Rekdal, Tøgersen igjen, får den inn? Nei, men det blir en corner allerede etter 23 sekunder. Mende, ta corneren inn, Steffensen dytter den ut, corneren havna midt på. Jeg vil se på Agger. Han er blitt 28. Han har jo vært innom Sarpsborg en liten kjapp tur, og jeg hadde jo virkelig trua på han da, egentlig. Jeg tror vi tar også følger, han har vært 1,6 mil av 22. Så jeg har jo noen helt andre spillere enn hva vi har. Harloff tar det frisparket der, enkelt. Da er Konate skadet av stem, høyre kanten. Boateng kommer inn der i stedet. Tøgers,
Sommer. Eriksen til Sommer igjen. Det går litt sakte. Tøgers ned på siden nå. Dross Tøgers inn. Nei. Brettier. Sommer rydder. Prøver å rydde. Det er sånn halvveis forsøk, i hvert fall. Fikk forstyrret litt. Vennsyssel ligger best an så langt i forhold til XG og avslutninger og alt det greiene der. Det har bare gått et kvarter da, men vi kan jo rope at vi krever litt ekstra, eller vi kan oppmuntre hele laget kanskje. Åh, Jakobsen er igjennom! Åh, rett på Mendoz! Tøgersen slår inn. Ser som laget er forholdsvis happy nå. Etter å bli oppmuntret. Mendoza slår igjennom Agger. Agger er rask, tror jeg. Mener han var det i virkeligheten i hvert fall, så da... Jeg tror vi må oppi her, De tar imot litt mye skudd nå, synes jeg. Det er litt for stort press på 7 skudd. De må bare treffe med 2, men det er et vedvarende press på oss der. Tøgersen, Rekdal. Åh, jeg lobber igjennom til Jakobsen! Adam! Adam! Konge. Sesongens 5. mål. Han har i hvert fall skårt 2 av dem for oss på disse 3 kampene. Rekdal er bare en nydelig lobby gjennom forsvaret. Vi burde... Den er godkjent, den. Det jeg tenkte... Han Rekdal... Han er... Hvis jeg skulle se litt nærmere på han, om han har noen relasjon til Kjetil Rekdal. For jeg tror ikke det her er den sønnen Rekdal. Skal vi se. Vi må kanskje inn sånn på taktikk sånn. Så Rekdal der. Og informasjon. Andreas Rekdal, han er jo fra Møre og Romsdal. Det er vel der oppe de heter Rekdal da. Godt likte personell, han er ikke... Han er ikke koblet til noen, kan jeg se. Hvis jeg kjenner meg igjen. Nei. Er vi foran Vennsyssel? Det er jo det laget vi kjemper med, som kan lønne folk med par og 20.000 i uka. XG-en deres er jo mye større enn vår, så vi har fått mer. Mer enn vi bargain for her, ser det sånn. Bra. Rekdal bomma med gjennombruddet sitt der. Tøgers, Drost får han ikke gjennom, gjort bankeren ut. Der er Høghorst. Åh, stygg balltap der. Fastlagets har gult kort, det er litt fare, synes jeg. Kan fort bli et rødtet på siden der. Rekdal får tak i en Drost. Har det ikke? Drost har spilt dårlig. Jeg tror vi går for en brenna her, altså, etter... La det gå 55, ja. Se om Drost får til noe, og spiller dårlig ball inn. Ok.
Drost her detter ned til 6-4. Brenna, du vet hva du kan. Og 6-3 her på fast luggage. Da får vi putte inn på Glessing. Glessing, vet du, han er ordentlig god gutt. Synes han Høgsholt heller ikke har spilt så bra, så jeg kjører inn på Gudmann der. Kom igjen da. Kom igjen! Give daddy the 3 points! Glessing, corner. Ah. Ble headet ut. Jakobsen jager etter Berthier. 2 stykker inne foran mål. Er det mulig? Låt den gå hele veien og bare banken inn i mål. Hva er dette for noe forsvarsspill? Her må jo en eller annen støte. Begge to kan ikke ta han midtstopperen der. Er det Lillestrøm, eller? Det oppmuntrer laget. Eriksen, Sommer, Brenna. Legger han over til Glessing. Og Glessing til Mende Jakobsen. Og her, og... Dommer da. Var ikke det straffe? Og Harloff er ute og henter. Agil har ikke... Rekker ikke ta han. Og gjennombrudd. Jakobsen er igjennom. Og skyter utenfor. Morten Knudsen kommer inn på for motstander her. Han Morten Knudsen er 25 år. Dansk. Han har jo vært inne hos Sarpsborg han også, vet du. Ok, nå må dere prate sammen litt sånn. Der kommer han ut, dette. Nydelig. Og blir unna. Får han ut. Får han opp igjen. Kom igjen, Brenna. Og offside. Sommer. Får han ikke gjennom der. Keeper Harloff ute. Henter 20 minutter igjen. Starter bakfra med Fernandes. Vipper han frem til Brenna ned til Jakobsen. Kom igjen. Brenna. Skyter. Jeg vet ikke hvor langt det var utover. En 16 meter eller noe sånt. Oh my my. Ignorer, ignorer. Han Berthier har jo helget litt på siden der, altså. Ikke en vi kan bruke. Franskmann. Rop. Krev mer. Blir de sure da, eller? Ja, da ble de jævla sure. Ah, drepte. Åh, oh, Jakobsen da. Ja. Kom igjen da. Harloff, Gudmann. Åh. Glessing, Gudmann. Jakobs. Faen, det er jo tennismatch jo. Kom igjen da. Få slotten opp på Brenna. Fernandes får den ut, blir corner. 4 ekstra minutter. Begynner straks på. Hjort har ballen. Den blir vippet igjennom. Berthier er der igjen. Opp på Brenna. Brenna taper den mot Hjort. Agger tar ned, skyter rett på Harloff. Men det var også offside. Kom igjen nå. Jeg vet at 1-1 er et bra resultat med dette laget, men vi skulle gjerne ha vinn i. Sier vel egentlig alle. Toby, Sir Toby. Får tatt den før Agger. 20 sekunder igjen. 3 sekunder igjen. Morten Knudsen kjører skytter utenfor. Uavgjort. Det der var, det var synd altså. Brenna spilte bare etter 6-6. Gjessing 6-4. Gudmann som var best da, hadde innbytterne. Jeg får bare hylle dem litt da. Selv om det bare ble 1 poeng.
Jeg tror at det blir en tøff kamp, for det er jo to... Det må jeg se på igjen, på hvordan det er i den nedrykksfasen. Vi har litt langt opp med litt mye poeng vi skal ha tak i. Innledende fase, men hvis vi da går på regler, så blir det nedrykksrunden. Kan jeg bare gjøre sånn? Nei. Her. Dette er nedrykksrunden, ja. Så det er begge de to nederste lagene rykker ned. Og da skal det være førsesong. Ja, det må også på 10. plass faktisk. Skive under oss. Vidovre. Men nå 8 poeng opp fortsatt til Skive. Det er de vi må sikte oss inn på. 8 på Skive. Og vi skal ut mot Skive. Så da ser vi hvordan det går. Da blir det kamp mot Skive. Vi greier også i neste episode, da skal vi faktisk ta ut troppen til Georgia, både U21 A-landslaget, og så blir det etter det vil jeg tenke at vi tar de to kvalifiseringskampene til Georgia, men det kan vi jo ta alt om. Det blir jo først for å avslutte dette her. Fast luggage, der får Glessing få lov til å komme inn på høyre sida. Da er det vel han, er det Hansen, eller er det Trier som er best da? Det er Hansen vi bør ha med. Så tror jeg vi bare lar dem få bedre og bedre kampform her. Sender vi lager rett ut. Skal vi se, vi har med bonden på benken, ja, bra. Ja, de sliter fortsatt med taktikken, men det kommer jo seg etter hvert som vi spiller. Får de bare gå ut og gjøre som de skal. Vi er på hjemmebane her nå, Kolding. Drost, ta med seg Sommer, ta med seg ut Tøgersen. Jeg synes jo Tøgersen er mer på hugget fremover på venstre sida der enn Fast Lagerts på høyre så langt på de kamper vi har sett. Oi, en bomma Fisker, Bobjerg, presser litt der, men får ikke inn. Bush igjennom og rett. Bjergård skyter rett på Harloff, fikk ikke noe ordentlig trøkk i den heldigvis. Vennsyssel leder med 2 poeng over oss. Kan ikke... Vet ikke om de spiller nå. Bjerregård! Drar seg forbi. Bra, der fikk vi stoppe han. Får dem til å begynne på nytt. Vi har en spiller nede. Glessing og høyre. Vi har ikke tid til å ha... Skade på høyrebekken. Buch. Jeg må ha litt info fra han Vendelbo på midten. Vi må ha fra assistenttrener vår. Vit litt. Annullert, ja. Takk, takk. Yes, jeg har fått seg en smell og signaliserer at han byttes ut. Det synes jeg skal være en forstått taker. Jeg synes vi bytter han med Morten Jørgen. Gjør det. Kom igjen nå. Silkeborg. Det er ikke silke. Det er Skive. Silkeborg, ja. De ligger på annen plass, den. Og jeg tror faktisk neste kamp er mot Hobro, førsteplassen.
Og det var jo disse to kampene vi skulle ta mye poenger. Vi har tatt ett så langt. Vi må greie å få tre poenger her. Åh! Jakobsen da! Er det mulig? Kom igjen nå. Nå har vi faktisk høyest XG med den stolpeskudd der, men vi har faktisk ikke treffet på mål enda. De har tre skudd på mål. Og likevel så har vi større XG. Så jeg vil jo si at vi har vært vanvittig dårlige til å treffe. Bjerregaard setter den i lengste. Nice. Tror vi kommer til å slite litt med å bli i divisjon nå, altså. Faen, altså. Harlof setter seg ned på kneet der. Hopper over disse. Rop. Krev mer. Hjemmebane også. Fisker rett på Harlof. De har skårt, men de har jo så vidt høyere XG enn oss. Vær litt aggressiv. Og så hevn. Hevn er alltid bra. Kom igjen nå. Jespersen, Denius. Kom igjen da, er det ingen som greier å ta tak i ballen? Og der er Hansen på banken unna. Fernandes, Rekdal. Finner ikke Jakobsen ordentlig der. Og Dost har jeg vel ikke sett. Han spilte 6-5. Rekdal drar seg. Nei, jeg kommer seg ikke gjennom han heller. Tøgers, Harlof opp til Jakobsen. Mende blir løpende mellom. Blir et nytt bytte her på 55, altså. Må vi prøve å få til et eller annet. Og da, Dos Brenna. Du kommer inn, og så Sebastian Sommer. Da dytter vi Mende ned, og så får vi inn Bonde i stedet for Sommer. 6-3 her på både Eriksen og Hansen. Høyrebekk har jeg ikke så mange å putte inn på. Eriksen. Å putte på Gudmann da, han spilte jo ganske greit. Jo, ikke mye forskjell der. Hoftefest seg og troen på dere. Gi oss det lille ekstra. Gudmann er fattet, de andre nervøs og urolig. Å, fanken er de laget! Du Brenna kom fra Norge og hadde litt litt guts. Mende. Nå skal du få til å styre midtbanen bak Bors igjennom og rett på Harlof. Og så må vi rope litt. Krev mer. Der skorter de igjen. Da jeg kikket ned på hva jeg skal trykke på. Bjerregaard igjen. Møberg tar corneren inn. Off, klabba tilbake, så må jeg stå og Bjerregaard, riktig. Det er vi opp 10 poeng til Vidovre i stedet da, må vi kanskje sikte oss inn på. Det er jo 10-11-11 her. Der. Tett, bare vi får 3 seire mer enn de andre. Tøgers, kom igjen da, inn! Mende, få ballen inn til Brenna. Buch, gjennom, rett på Harlof.
Straffe. Oh. We are fucked. We are fucked. Hva skal den gjøre da? Morten Hansen, du håpløs, Tore. Setter Gudmann opp på siden der, så får vi få lov til å gjøre en bytte til. Ja, Tøvers har jo spilt bra. Fy. Tre må pisse på av skive. De vi skulle ta igjen. De som var forventet å være nest nederst, var vel. Var vi Dovre som skulle være nederst. Bonde Jakobsen i stanga. Er det mulig? Men det Bobjær ute og henter. Bonde vipper gjennom til Brenna. Ok. Det der, det har noen sånne magneter. Det skal jo ikke inn. Det som så litt lovende ut der i den, var det første kampen vi gjorde det overleit. Jakobsen inn til Brenna. Fy flate, treffer jo ingenting. Tøgers, Rekdal, Mende, inn til Jakobs. Det blir jo ingenting ut av noen ting. Kom igjen da, må jeg bare blåse. Bare fri meg fra dette håpløse greiene her. Det er ikke ofte vi har fått så dårlig. Det pleier å være når jeg drar til Brasil at det går til helvete sånn som det her. Ellers så pleier jeg å ha rimelig flyt da, føler jeg. Bjerregård her. Egentlig hat-trick. Fikk bare annullert det ene. Du traff den, Brenna, men... Ok. Vi hadde i hvert fall fortjent ett mål. De hadde egentlig ikke fortjent mer enn to, men det ble 0-3. Da har vi... Nei, Hobro skal vi møte i neste kamp. Det er jo førsteplassen. Skal vi ta ut laget for U21, U19 og A-laget i neste episode. Men jeg kan nå si at dette her ser jo veldig, veldig skummelt ut. Mikkel Ager... Har ikke så mye penger å leke med. Jeg regner vel egentlig med at vi tar med oss de samme poengene videre i nedrykksrunden. 10 kamper, lagene møtes 2 ganger. Vi skal møte dem 2 ganger da. Lag som går inn i denne fasen begynner med all statistikken sin fra første divisjon innledende fase. Samme 100% av poengene de har fått. Så ja, vi bør jo samle mest mulig poeng her. Men tusen takk for at du så på og ikke har gitt opp dette prosjektet allerede. Håper du er tilbake neste gang, så skal vi ta Hobro, de som leder serien. Vi ses. Ha det godt.